heldigvis et speiderbelte lavet av jern, slik at magnetaskebegeret sitter fast. Både Jørgen og Hans Jørgen har vært i Danmark. Der heter det at lederne ikke skal røke mer enn 12 sigaretter om dagen, og derfor kan Freddy godt slappe av. Og gubben han satt i kvellinga og koste seg med skjellinga. Kroner 60, kroner 70, kroner 80, kroner 90, kroner 100. Og første ris viste oss denne fikse måten å lave ildsted på. Samme tropp hadde også et godt tak på stativfabrikasjonen. Ekorn, første Holmenkollen, hadde glemt igjen flagget hjemme. Men heldigvis var det en av guttene som forspiste seg, så det problemet ble løst. Nei, den var for dårlig vasket. Gjør det en gang til. Det var bedre. Den gamle vikingånden lever fremdeles i Vesteraker. Når to båter møtes, er utfallet gitt. Startet på bryggen og endte i vannet. Thank you.
P9215, P9215, kaller andre radioter, over. Man tror om ikke Petteren har vannskrekk, han som har så stor badebukse. Pusten tar han for sikkerhets skyld med luft på boks. Det er tydelig at det er andre som også vil vite hvorledes man bader uten å bli våt. Ikke kan han svømme heller. Det er best Josen holder ham godt fast. Deltok både tømmerhuggere og buskmenn. Disse hadde kanskje problemer med dagens gode gjerning, men dette forandrer saken. Den som venter på noe godt, venter ikke forgjeves. En av dagene var vi ombord i hvalkokeriet Torshøvdi, og fikk vite hvorledes hvalfang starter seg. Vi fikk også vite at det var kjøttekstrakten som var det mest verdifulle ved hvalen, og ikke oljen. Således går det 16 hvaler og en høne for å lage 50 tonn hønsebuljong. Vi besøkte også hvalfangstmuseet i Sandefjord. Dødsstraff er avskaffet i speiderleire. Mildere straffemetoder er i dag tatt i bruk, som for eksempel hengning med efterfølgende buksevann. Når man likevel er i gang, kan man kaste skjorten og ta svømmeknappen. Nei, det er juks! Første Nordberg lå like ved stranden. Det gjorde også første Nydalen, men de klarte seg med bare to telt. Et av de store høydepunkter i enhver speiderleir er naturlig nok leirbålet.